Jeg ønsker å... Jeg ønsker å ha en søster, men jeg har ikke. Fint å tenke på det som et ønske, at man skulle gjerne hatt det, for det, man skjønner at det er en viktig ting i livet, hvis man har en sånn nær person som en søster. Men man skulle ønske at det fantes. Det var fint. بنابراین ما الان راجع به دو تا شکل مختلف نوشتن حرف زدیم. مثلا وقتی من میگم که فالس استارت سنتر، ممکنه عبدل بخواد بگه که من دوست دارم با یه نفر راجع به فالس استارت سنتر حرف بزنم و دیالوگمو بنویسم. بعد ببینیم این چه فرمی پیدا میکنه. اونایی که میخوان کار گروهی کنن میشینیم یه جا، اونایی که میخوان ترکیب بنویسن هر کدومشون یه جایی رو انتخاب بکنن که تمرکز کنن روش. Men måtte man skrive først det brevet, og så skriver man også svaret fra den som... Kjære Ali Hazara, det er nesten 3 år jeg har ikke sett deg. Ingen i verden kan kjenne hvordan jeg følger meg. Detaljen sier mye om resten av livet, for det gir liksom litt sånn perspektiver. Da begynner vi med Sara, og til slutt Abdul. Ja! Så det var hyggelig å være her med dere, og så vi koste så mye. Vi sier tusen takk, dere er veldig snille, så det var veldig hyggelig.